Altså, når man har hatt på vippe-extensions lenge, så blir det senest veldig rart til slutt. Syns du om pynten min i bakgrunnen? Men ja, hallo, og hjertelig velkommen til en ny video. Akkurat nå er jeg veldig glad, fordi jeg har bedt kjæresten min om å laste ned noen episoder av The 90 Days The Other Way, fordi jeg... Ok. Er det bare jeg som kan sitte og se på det programmet en hel dag? Fordi jeg går aldri lei, og... Ja. Men i hvert fall, altså disse her... Jeg har bestilt meg den hårkuren K18. 800 kroner kostet den. Den kostet 100 kroner mindre fordi det var Black Week, eller noe. Og det eneste produktet jeg egentlig har kjøpt på Black Week. Og Black Friday, og Cyber Monday, og alt som nå finnes i hytt og pinne her. Men for de som ikke har hørt om K18, så er det tydeligvis revolusjonerende innen hårpleie. Kanskje jeg kan teste det i en video eller noe. Men jeg er veldig glad for det. Bestilte det i går. Så jeg gleder meg. Men... Nok om det. I dag så skal vi ha en spørsmålsrunde. Det begynner å bli en stund siden jeg har hatt det. Jeg pleide jo å ha det sånn hver fredag eller et eller annet sånt før, for lenge siden, og jeg savner det litt. Med tanke på at jeg ikke har vært så veldig mye og veldig aktiv på YouTube den siste tiden, så er det jo derfor vi ikke har fått til det. Men vi tenkte at jeg skulle få det til igjen snart, så fort som mulig, fordi jeg er veldig gira på det. Jeg liker å svare på spørsmål, dere lurer på mye greier. Let's go! Let's go, let's go, let's go, let's go! Å fy faen, jeg skulle sette på oppvaskmaskinen i går, så stakk jeg meg på den spisseste kniven vi eier i huset, og fått et hull i tommelen. Det er veldig mange som spør meg hvordan det går for tiden, og jeg hadde jo live også på Instagram for noen dager siden, og der var det sånn, hvordan går det med deg nå, hvordan går det? Og det er fordi at det går sånn her. I dag så er det en bra dag, synes jeg, og da har jeg lyst til å filme for dere, men sånn generelt så går det egentlig ikke så bra, men jeg prøver å takke mer ja til ting, utfordre meg til ting. Jeg synes det er vanskelig å svare på hvordan det går, men jeg er her enda. Jeg har jo fått innkalling til sånn vurderingssamtale hos DPS. Jeg tenkte jeg skulle lage en egen video om det, for jeg har fått skjemaer jeg skal fylle ut, og jeg vil snakke litt med dere, og jeg vil lage en video ut av det, for å vise hvordan prosessen kan være til folk som søker hjelp i Norge. Når ble du kjent på YouTube? Det som kickstartet kanalen min var når jeg startet med Under Dyna, og det var vel i 2017, tror jeg. Og hele greia var egentlig bare veldig flaks, fordi altså, selve Under Dyna-konseptet hadde jeg jo tenkt på en stund. Men jeg hadde sminket meg en dag, for jeg skulle på date. Og så avlyste daten min fordi han hadde tannpinne. Og jeg husker at jeg syntes at det var skikkelig ræva unnskyldning, fordi du kunne jo bare kaste inn en Paracet. Men det kunne jo vært hva som helst, så jeg skal ikke dømme. Men da satte jeg meg ned heller og lagde min første Under Dyna, og den fikk jo 20 000 visninger på et døgn, og det var veldig stort for meg da, fordi da hadde jeg jo ikke nådd 20 000 på YouTube engang. Så det var vel det som på en måte gjorde hele kanalen og meg interessant for folk da. Det var jo egentlig ingen på den tiden der som snakket om sex og pubertet og mensen og alt sånn der, alt det som følger med og det som jeg snakker om under dyna. Så det gjorde jo hele konseptet veldig interessant for folk da, og folk delte det videre og syntes at det var gøy, og folk hadde jo masse spørsmål, og på den tiden så hadde jeg jo også ikke anonyme spørsmål, så det var jo sånn, å herregud, jeg ser søstra mi og spørte om spørsmål, og det var liksom, folk sendte frem og tilbake, og det var bare masse kaos, og det var bare positive tilbakemeldinger. Men jeg har jo egentlig alltid vært en veldig ufiltrert person, og det var vel derfor det også på en måte slo han veldig da, at jeg var det, og at jeg snakket om pikk og fitte, ikke sant? Og det var ingen som gjorde det sånn. Og det gjør jeg jo for så vidt enda. Jeg har blitt litt mer voksnere i måten jeg prater på bare. Men konseptet er jo det samme, og det var vel det som gjorde at jeg ble kjent på YouTube da. Det er veldig mange som spør om når det blir Sims 4-video, og det skjønner jeg, fordi det er sikkert morsomt å se på. For det første så synes jeg ikke videoen gikk så veldig bra. Jeg synes responsen var så veldig bra, med tanke på at det er veldig mye jobb å filme og redigere en Sims-video. Det er veldig mye bak kamera som man ikke ser, og det er elektronikk som shutter down, og du må begynne på nytt, og programmet henger seg, og jeg vet ikke, jeg bare føler at jeg ikke har kapasitet eller ork til å gjøre det akkurat nå. Men jeg synes det er veldig gøy å se på sluttresultatet. Jeg bare synes ikke det er så gøy å spille det inn, faktisk. Så jeg venter litt til motivasjonen er litt høyere. Har du konge? Ja. For de som ikke har fått det med seg, så har jeg kjæreste. Vi har kjent hverandre en god stund. Vi har snart vært kjærester i et år, faktisk. Trives veldig godt med han. Veldig fin fyr. Veldig stabil. Jeg trenger et stabilt forhold. Det har jeg aldri hatt før. Han er veldig stabil. Han er veldig voksen. Han er veldig omsorgsfull. Og han er alt som jeg har sett etter. Så jeg er veldig, veldig heldig som har funnet han. Og han er veldig pen. Og jeg driver og tuller med han og sier sånn, er egentlig forholdet vårt en prank? Hvor mye penger får du for å være med meg hver dag? Eller sånn. Og det er fordi
han gir meg veldig mye oppmerksomhet, og det ikke jeg vant til. Eller jeg begynner å bli vant til det nå. Trives veldig. Kunne ikke fått en bedre og mer omsorgsfull kjæreste. Hvor høy er du? Jeg er, ifølge passet mitt, 1,69. Ser du på spøkelsesjegerne? Ja, jeg har sett noen episoder. Jeg føler at ikke det er helt for meg. Jeg føler at det er liksom det samme i hver episode. Og så synes jeg det blir litt masete, egentlig. Men jeg synes at konseptet er veldig kult. Men jeg skulle ønske at man på en måte så litt mer, og ikke bare at det var «Oi, spøkelse, det er piper i denne boksen her», og det er det, på en måte. Jeg ble litt skuffet. Men kult konsept. Og det er jo alltid sånn, når det er liksom første sesong av noe, så prøver man ut, se hva som funker. Så hvis det blir en sesong 2 da, så håper jeg på en måte at det kan bli litt forandringer, kanskje. Veldig stolt av Victoria, at hun har kommet så langt. Hun er en veldig fin jente, elsker Lily. Veldig stor fan av Robin, så det er en veldig bra cast. Jeg bare skulle ønske at det på en måte skjedde litt mer. Hvordan ble du og Victor kjent? Vi ble kjent gjennom YouTube, egentlig. Victor var en av de første jeg ble kjent med i YouTube-Norge. Så jeg har masse gamle bilder med Victor, som er veldig gøy å se tilbake på. Det er bare så gøy å være vitne til at han bare klarer seg så bra. Han er virkelig en stor inspirasjon for meg, og jeg er veldig, veldig glad for at vi har blitt så gode venner. Veldig støttende, veldig morsom, energisk, trøstende, omsorgsfull. Ja, veldig, veldig glad i Victor. Var du utdannet som? Det spørsmålet her får jeg mye, og jeg skjønner at man spør liksom YouTubere om det spørsmålet. Jeg har faktisk en utdanning, trodde eller nei. Jeg har fagbrev i barnehage, så jeg har liksom kompetanse innenfor det da. Så jeg har jo veldig lyst på litt bedre rutiner enn jeg klarer å skaffe meg med den jobben jeg har nå. Og har litt lyst til å være ringevikar i en fast barnehage. Bare sånn, fordi jeg savner veldig den jobben. Og jeg vet at jeg er flink i den jobben, så ja! Hva synes du om at bind og tamponger koster penger? Dette er en debatt som jeg har egentlig holdt meg utenfor, fordi at jeg synes hele greia er veldig vanskelig. Jeg vet ikke, jeg har egentlig ikke noen sterke meninger rundt det, men det er fordi at jeg har råd. Men jeg vet at hvis jeg på en måte hadde vært mammaen min da jeg var 5, så hadde ikke jeg hatt råd. Jeg vet ikke, jeg synes det er vanskelig, fordi at det er sånn, men så blir jeg irritert, fordi at det er sånn, skal man da få gratis mat, fordi det trenger man jo også, og liksom, grensa må stoppe et sted, men hvor burde den stoppe? Hallo. Hallo. Hei, og så gøy, ja, det vil jeg veldig gjerne. Jeg fikk en veldig bra telefon. Ok, nå vet jeg ikke helt hvor vi var. Gøy. Ja. Vi snakket om bind og tamponger. Jeg husker ikke hvor langt jeg kom, men vi legger den der. Debatter i kommentarfeltet. Jeg er nysgjerrig. Genuint. Når skjønte du selv at du hadde ADHD? Dette svarer jeg jo veldig, veldig godt på i boka. For de som ikke vet det, så har jeg gitt ut bok om hele min oppvekst. Egentlig frem til nå. Når jeg merket at jeg hadde ADHD, var når alle vennene mine vokste opp, bortsett fra meg. Da jeg fikk ADHD-diagnosen, så var det veldig lett for meg å sette sammen alle bitene. Jeg gikk jo i 8. Og var veldig spinnvill, kranglet masse med mamma, kranglet med folk rundt meg hele tiden, satt ikke i ro. Men, les boka min, så får du hele historien. Den har en veldig fin pris nå, det er 305 kroner, så... Ja. Oi. Hvis du kunne endret én ting med verden, hva hadde det vært? Det hadde vært at toleransen hadde vært mye lavere for diskriminering av andre mennesker. Hudfarge, legning, etnisitet. Alt som har med menneskerettigheter å gjøre. Man kan gå så langt uten konsekvenser, og det skaper ingen frykt til folk som er rasister, til folk som er homofober. De skriker dritt på åpen gate, de dreper, de gjør så ekstreme handlinger utifra... Altså, jeg klarer ikke å fatte og begripe, sånn helt dødsseriøst. Jeg klarer ikke forstå hvordan et annet menneske som ikke har noe med deg å gjøre i det hele tatt, påvirker ditt liv så ekstremt mye at du bare føler du må bare... Så definitivt at terskelen er lavere for en straff. En streng straff. Fordi jeg tror at med sånne holdninger, uavhengig om det er litt, ikke for å være rasistisk, men til de som er og skriker ut. Fordi hvis du sier ikke for å være rasistisk, men så er det rasistisk. Så alltid fra det til de som skriker ut, de som dreper, de som banker, de som er sånn, får fengselsstraff. Fordi jeg tror at da skjer det mindre av det. Barn og unge på nett
slipper alt for godt unna med å være sånn, og blir påvirket av andre barn og ungdom, og så tror de det er kult, og så er det så lett å fortsette, og jeg tror at disse menneskene blir folk som dreper, når de på en måte får bygd opp det her hatet de har. Møter du ofte folk som kjenner deg igjen på gata? BTV digger deg så jævlig mye. Takk! Digger deg også. Mye mer før enn nå, men det er jo fordi at jeg beveger meg ikke ut. Og så tror jeg også at jeg har på en måte, jeg har utviklet meg på YouTube, noe som gjør at jeg også tiltrekker meg eldre publikum, og de som er eldre er gjerne ikke de som tør å komme bort på gata. Jeg hadde ikke gjort det selv om jeg hadde sett en offentlig person på en måte. Men på byen derimot, når man drikker, da tør folk å slippe seg løs. Og en gjenganger som jeg synes er litt morsom, er den her, jeg er ikke noen sånn fan eller noe sånt i det hele tatt. Bare sånn, jeg er ikke noen sånn fan, sånn, men jeg har sett det, jeg synes det er kul. Det er liksom sånn, det er helt greit, men det er fordi at man forbinder den der fandommen med å være 12 år og elsker Justin Bieber, ikke sant? Og voksne mennesker er ikke sånn mot hverandre, og derfor er det veldig viktig å påpeke det, men alle sier det. Jeg synes det er veldig gøy. Jeg blir jo veldig ydmyk. Jeg synes jo det er nærmest ubehagelig at noen kommer bort og sier jeg blir veldig flau, for at jeg liker bare å sitte i stolen min på rommet mitt og lage YouTube-videoer. Det er det jeg liker å gjøre. Og ja, det blir jo oppmerksomhet rundt det. Jeg synes, ja, det er hyggelig. Absolutt, misforstå meg rett. Det er veldig, veldig hyggelig. Jeg blir flau. Jeg blir veldig flau. Hvordan klarte du å ta valget om å endre navn? Jeg er selv i en prosess der jeg ønsker å gjøre det selv. Dette her har jeg jo ikke snakket om på YouTube. Bortsett fra det året det skjedde, da lagde jeg en video om det hvor jeg forklarte det, og så slettet jeg den, fordi jeg ville ikke at folk skulle vite det. Dette her har jeg skrevet et eget kapittel om i boka mi, så til dere som ikke har lest boka mi, aner jo ikke hva jeg snakker om. Men ja, jeg har byttet navn, det begynner å bli en del år siden nå. Og det var vel egentlig, som jeg også skrev i boka, et veldig spontant valg, at jeg aldri likte så godt mitt fødenavn, og hver gang jeg lagde meg en blogg eller en YouTube-kanal, så kalte jeg meg alltid et eller annet annet, og det var fordi at jeg forbandt navnet mitt med noe negativt, pluss at grunnet ADHD-en min så liker jeg liksom, ja, å gjøre sånne crazy greier. Så det var egentlig veldig spontant. Lekte meg litt på folkeregistret der, og så plutselig så bare fikk jeg brev om at nå har du fått et nytt navn. Så jeg tenkte ikke så mye. Jeg gjorde det bare, og så bare eide jeg det når jeg fikk godkjennelse, og det var vel egentlig det. Hvordan føler du at det går med angsten, og har du noen tips? Hvordan jeg føler at det går med angsten? Altså, den føler jeg på en måte, den er der. Noen dager så merker jeg ikke den så mye, og det er dager hvor jeg også føler det bedre i forhold til depresjonslidelsen som jeg også sliter litt med, eller ganske mye med. Og det er at når det går bedre, så går også angsten bedre. Men jeg kan ha, for eksempel i dag, så føler jeg meg sånn, woo, jeg føler meg å ha energi, jeg har lyst til å lage video, jeg har lyst til å være spontan, jeg har lyst til å sånn og sånn. Men jeg kjenner at jeg ikke tør å hente pakke på postkontoret, så det skal jeg gjøre med kjæresten min. Sånn at det kommer liksom, det går veldig opp og ned, og det er det som er veldig vanskelig, og det er det som er drit med å jobbe med meg, og være venn med meg, og for den saks skyld, fordi at humøret mitt forandrer seg fra dag til dag, og det er veldig vanskelig for meg å lage planer. Og sånn er det, uavhengig om jeg har en bra eller en dårlig dag. Så selv om jeg på en måte føler meg bedre i dag, i forhold til depresjonen, at jeg føler at jeg har energi, så føler jeg fremdeles at angsten er like sånn sterk da. Men en ting som har begynt å komme nå, er at hjertebank er en veldig vanlig sånn angstgreie, at man liksom, man ser hjertet dunke utenfor genseren, det er utrolig ubehagelig, og det har skjedd flere netter nå, at jeg ikke får sove, fordi at hjertet mitt dunker så fælt, og så er jeg klart å sove i 4-5-tiden, og så våkner jeg 6:30, og så er hjertet mitt like ille, og at det har vart i så mange timer, det skremmer meg, fordi det pleier å gå over etter et par timer, og så er det liksom ingenting som hjelper, når hvilepulsen min er skyhøy, liksom, det er ingen, og jeg prøver å puste, og ingenting skal klare å roe ned hjertet mitt, og så blir man stresset fordi at hjertet fortsatt, ikke sant, og så er det sånn, er det ferdig pumpa snart, nå har du vel ikke noe mer blod, ikke sant, og så blir man jo Så det er vanskelig å svare på, men det går som det alltid har gått. Har du vurdert om du ville klippt håret ditt kort en gang, som en bob slash skulderlangt? Nei. Jeg har en gang i mitt liv hatt bob, eller vet ikke om jeg kan kalle det bob, sånn som en bollesveis. Jeg gråt, jeg var ganske ung, jeg gråt. Sånn her så jeg ut. Jeg husker pappa sa til meg, åja, jeg trodde jeg hadde en datter og ikke en sønn. Etter det, så har jeg bare ikke hatt motivasjonen, jeg har ikke hatt lyst i det hele tatt. Jeg tror også at med den hodeformen som jeg har, at liksom, jeg vet ikke om jeg, altså, det passer seg bare ikke, liksom. Det hadde vært deilig, selvfølgelig hadde vært kjempedeilig å få litt kort hår, men hodeformen min sier nei til det. Hvordan er det å være deg?
Hvordan skal jeg få det kort oppsummert? Det er kaotisk. Det er urutinert. Nå driver jeg for meldinger her. Jeg klarer ikke. Det er ting som skjer nå, og jeg blir bare helt satt ut og happy her. Jeg skal fortelle om det når jeg kan gjøre det. Hvordan er det å være meg? Det er stressende, fordi jeg vil ha rutiner, men jeg får det ikke til. Jeg mister ting jeg ikke burde miste. Jeg er veldig følelsesladd. Hvis du tenker deg når du får verdens beste beskjed, hvor glad du blir, så glad blir jeg av å få en liten melding om en liten ting. Hvis du tenker deg at du har sittet og strevd skikkelig med en greie som bare irriterer deg mer og mer og mer og mer, sånn blir jeg med en gang jeg ikke får til noe. Og det er veldig slitsomt. Jeg har ekstremt mye følelser, og jeg synes synd på kjæresten min, fordi han får gjennomgå alle sammen hele tiden. Woo! Det er sånn, hvorfor er du sur og gråter nå? Du var jo akkurat glad. Ja, sånn er det. Sånn er jeg bare. Og slutt til dere som sier at jeg har bipolare lidelser. Slutt med det. Det er ikke sånn det fungerer. Ikke kast sånne diagnoser, bare sånn er du. Nei. Jeg vet hva bipolare lidelser er. Jeg har ikke bipolare lidelser, ok? Jeg har bare ADHD, angst og depresjon. Det er tre diagnoser som gjør at hodet mitt går sånn her og trekker i veldig mange tråder, og jeg er kjempeglad, samtidig jeg er kjempelei meg, så blir jeg usikker hvorfor jeg er lei meg. Jeg kunne jo ikke vært lei meg, dette har jo nettopp skjedd, og hvorfor skjedde dette? For at, ikke sant? Ja, så jeg aner ikke hvordan det er å være meg. Det er slitsomt, det er ordet jeg kan bruke. Det er slitsomt, og det er kaotisk, og det er stressende. Men jeg er nå her enda, jeg klarer meg, gjør det beste jeg kan ut av det, så ofte jeg kan i hvert fall, og så bruker jeg det her. Og prater om det med dere. Og det synes jeg er kjempehyggelig. Nå prater jeg jo bare tull, men ja. Tar vi et par spørsmål til, og så gir vi oss. Kan du fortelle litt hvordan det var å komme ut til venner om ADHD som voksen? Gruer meg. Ikke gru deg, kjære fine deg. Jeg har vært åpen om mine diagnoser hele livet. Basically. Hvertfall fra da jeg startet med YouTube, så snakket jeg veldig mye om det, og på en måte, jeg har jo fått meg venner gjennom YouTube. Jeg vet ikke, jeg sier ikke sånn, hei, jeg heter Nelly, og jeg har ADHD, men man merker veldig kjapt at jeg har det. Som for eksempel da Mathilde flyttet inn. Vi skravlet, vi ble veldig fort venner, og så var det veldig sånn, jeg husker ikke når jeg sa det, eller om jeg deltatt sa det, eller om hun bare fikk det med seg, I don't know. Men jeg kan se for meg at det skjedde noe sånn som dette. Jeg mistet nøkkelen hennes, for eksempel. Og så kan jeg si sånn, du, nå har jeg mistet nøkkelen din. Jeg har ADHD, så sorry. Det er ikke meningen. Men, ikke sant? Sånn er jeg. Fordi at jeg skjemmes ikke over å ha ADHD. Jeg synes at ADHD kan være en veldig fin ting i mange situasjoner. Selvfølgelig også veldig dårlige ting i mange situasjoner. Jeg skulle ønske at jeg hadde flere venner med ADHD. Fordi at når man har ADHD, så er man så... Man er så energisk, man gir så mye, ikke alltid. Jeg er veldig sjeldent energisk for tiden, egentlig. Men man har så mye følelser, og man har så mye kjærlighet, og man er så kreativ, og man er så... Dette skal vi få til! Eller sånn, åh, har du lyst til å starte podcast? Jeg hjelper deg! Jeg er din kameramann hvis du vil filme den og legge det ut på YouTube. Jeg kan være lydmannen din i tillegg, ikke sant? Og man er så behjelpsom, og man er så... Behjelpsom? Hjelpsom, eller behjelpelig, blir behjelpsom. Nå har vi laget et nytt ord, ikke sant? Alt skjer på en gang! Det siste jeg vil er at folk skal skamme seg over sine diagnoser. ADHD, altså sånn, jeg har fått litt sånn refs, fordi at noen mener at jeg romantiserer ADHD. Men ADHD er for det første forskjellig fra person til person. Noen sliter mer med det, mens andre synes det er lettere. Men det er fordi at jeg vet hvem jeg er, og jeg gidder ikke sitte og... Åh, så dritt å ha ADHD. Jeg har min depresjon og min angst som er dritt. Hvorfor kan ikke jeg ha ADHD som gir meg noe positivt, hvertfall da? Hvorfor kan ikke det være en positiv ting i mitt liv? Og for mange så er det positivt. Fordi man kan bruke det til så mye hyperfokus, for eksempel. Det er helt perfekt. Du finner ut av så mye greier etter at jeg så Queen. For eksempel når jeg så den filmen, og når jeg så hans skuespiller, så jeg vet alle filmene han spilte i, og hvor gammel han er, hvor han bor, hvor han er født, og hva foreldrene hans heter. For jeg ble så utrolig opphengt. Eller sånn, når det er skikkelig rotete her, og jeg egentlig bare skal rydde inn fra middagen, så ender det opp med at jeg rydder hele kjøkkenet og stua og gangene, og jeg vasker gulvet og vasker doen. Det er positive ting. ADHD for meg er mye positivt, og da vil jeg at det skal være en positiv ting for dere også, til å se. Men det er jo ikke alltid sånn. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvordan jeg skal svare på det. Men si det litt tullete da. Si det sånn, Gud, denne ADHD-en min får meg til å glemme mobilen hele tiden. Hvis vennene dine vet at du har vært på en utredning, så kan du si sånn, jipp. Jeg har ADHD. Yay! Eller... Jeg vet ikke, jeg har ikke fått det spørsmålet før om å komme ut med ADHD. På en måte, fordi for meg så er det så naturlig.
For meg, jeg har hatt det hele livet, ikke sant? Og derfor så... For meg, jeg vet ikke. Jeg synes det kjempevanskelig å svare på. Jeg fortalte det på en måte aldri. Det bare kom inn i en naturlig situasjon hvor jeg sa sånn et eller annet om det. Sånn, hater at jeg mister nøkkelen hele tiden. Ja, dritt av det og det. Altså sånn. Eller sånn hvis man satt og snakket i en gruppe med venner. Det har skjedd en gang faktisk. Hvor jeg ble kjent med en gruppe, en jentegjeng. Fordi jeg kjente en som jeg skulle være med. Og så kjente hun flere. Og så drakk vi litt. Og så snakket vi litt. Og så var det en som bare, ja, jeg har jo ADHD. Så jeg var sånn, og jeg bare, så begynte hun å prate. Jeg bare, ja, det er jeg også. Sisters! Som om det er en slags bond man plutselig får da, for at man har litt sånn forståelse sånn. Så sånn var det en gang som skjedde. Jeg vet ikke. Jeg aner ikke hvordan jeg skal svare på det spørsmålet. Jeg håper at du fikk noen tips og kanskje noen triks da. Lykke til! Det er bare en diagnose. Det er ikke noe sånn der... Du blir ikke en annen person bare fordi du får en diagnose. Føler du at du er der du vil være i livet? Jeg står fast litt. Hvordan skal jeg si dette? Både ja og nei. Jeg føler at jeg er der jeg vil være i livet, sånn med tanke på venner og kjæresten min. Men jeg føler meg ikke der jeg vil være i livet når det kommer til min selvsikkerhet, hvor langt jeg har kommet. Jeg skulle ønske jeg hadde kommet lenger når det kom til liksom, mine diagnoser. Og dette med hus og litt sånne der materielle ting, egentlig. Ikke så veldig viktig. Og sånn jobbmessig, så skulle jeg ønske på en måte at jeg hadde utviklet meg mye mer. At jeg hadde gjort litt større ting by now. Nå har jeg jo skrevet bok, så vi har jo godt på vei, men ja, så det er veldig 50-50, jeg er veldig fornøyd med liksom folkene jeg har i livet mitt, det kunne ikke vært bedre, faktisk, så der føler jeg at jeg akkurat er der jeg vil være, for det var det jo ikke da jeg var mindre, da visste jeg jo ikke hvem jeg kunne stole på, eller hvem jeg skulle forholde meg til, eller hvem, ikke sant, mens nå så har jeg liksom de faste vennene mine, min kjæreste, hans familie, min familie, kunne hatt et litt bedre forhold til mine egne foreldre, det har jeg ikke tid og energi til å tenke på nå, så veldig 50-50, vil jeg si. Skal du ha vlogmas? Vlogmas er jo noe jeg er veldig glad i å ha, med tanke på at ting er som det er akkurat nå, så er jeg veldig usikker. Nå er det jo 1. desember i morgen, faktisk. Jeg trodde det var 2 dager til, jeg ser at det er i morgen. Oh gosh! Jeg har forresten kjøpt adventskalender til kjæresten min, som jeg skal gi til han etterpå, som jeg gleder meg til. De er kjempemorsomme. Ja. Men, nå begynner jeg å bli rolig. Nå har jeg sittet og spilt inn i langt over en time her. Så nå må jeg gi meg, for nå begynner jeg å bli sånn... Jeg blir gæren. Ja, jeg blir aldri gæren, men... Hva var spørsmålet? Skal du ha vlogmas, ja? Så jeg er usikker, men det har gjort andre år hvor jeg på en måte har vært litt sånn down, ikke helt klart å lage videoer hver dag. Så jeg lager sånn fra 1. til 5. det blir en video, fra 5. til 10. blir en video. Eller fra 1. til 3., 3. til 6., 6. til 9. for eksempel. Liksom sånn. Jeg kan prøve, og så kan vi se om det funker. Dette her er jo ikke akkurat noe sånn kjemperutinert kanal, så jeg kan jo bare liksom plutselig komme og gå, eller det er jo litt slitsomt det også. Åh, men jeg har ikke lang tid til å tenke på meg hvis jeg må begynne i morgen, da må jeg allerede begynne å lade kamera nå, liksom. Ok, vi får... Jeg har lyst. Vi ser hvordan det blir. Er det noe jeg kan, så er det jo å prate. Så jeg tenker jo at da har jeg ikke så mye å gjøre en dag, så kan jeg jo i hvert fall prate. Prate, tull og tal. Ja, vi får se. Men jeg tenker at vi gir oss for denne gang. For denne gang, høres ut som jeg skal slutte med YouTube. Og så kommer vi tilbake i 2025. Neida. Men takk for at dere så ferdig videoen. Dette ble en lang og rotete video. Men det er det vi så, vi liker det. Ok, jeg vet ikke hva som skjedde med meg nå. Det var den telefonsamtalen. Det gjør noe med meg når jeg kjenner at folk har troen på meg. Og vil jobbe med meg. Og vil satse på meg. Ok, greit. Vi snakkes i neste video. Love you.